pour guitare ou rock. Il y a Peter Langeon pour basse ou rock. På flygel, synthesizer og mandolin, Einar Stenseng. Og vi har Håvard Taploer bak trommene. Og vi har også Åsmund Lande på vokal og munnspill og gitar. Denne låta heter Bislett Stadion. Es ist ein Rad, und du schon dick im Schuss. Und stark, ich schäle schon fahre. Na klar, kein Gott, und du bist doch egal. Aber du bist doch, wenn man nur den Himmel wohl in der Gehen ist dahin. Das war dann vor allem, so schäle ich dir ein Bett. Auch nicht vor allem, wenn du dich mal interessiert. Und ich hab dir den Zug, und ich bin mir fährt. Hey! På en måned. Ble naturlig nok veldig, veldig slitne, og litt nedfor på grunn av at vi var slitne. Da tenkte vi å lage en låt for å trøste oss selv, som heter For ut av det blå. Den på den nye skiva vår, Slag på nakken, mener i ryggen. Som gikk rett inn på førsteplass på topp 40-lista. Tusen takk, tusen takk. Åh, jeg litt stolt over det. Ja, det går i hvert fall sånn her. Ut av det blå, altså.